Kjære alle sammen, gratulerer med dagen. Et bitte lite virus på reise jorda rundt har gjort at 17. mai i år veldig annerledes. Det har vært en del problemer, men vi skal feire likevel. Viruset har avdekket sårbarheter og svakheter i samfunnet vårt, men det har også vist oss hvor viktig vi mennesker for hverandre. Folk jo som kjent forskjellige. Noen liker å ha folk rundt seg hele tiden, mens andre liker å leve litt tilbaketrukket. Uansett så det viktig for de aller, aller fleste å være en del av et fellesskap. Å kunne treffes og ha noen å prate med, og hjelpe naboen, og stille opp for klassen eller klubben, og vite at noen stiller opp for deg hvis du blir syk eller arbeidsledig. Tana en av Norges største kommuner i areal, men vi ganske få innbyggere. Og derfor vi helt avhengige av hverandre. Og den tiden vi inne i nå viser hvor viktig hver og en av dere for at livet i Tana skal være bra. I Tana det heldigvis ingen som blitt smittet eller syke av koronaviruset enda. Likevel kan denne tiden være vanskelig. Det kan være fordi man har veldig mye å gjøre på jobben, eller fordi man må gå på dagpenger i stedet for på jobb, med all den usikkerheten det fører med seg. Det kan være brokkesjuke, at man redd for å bli smittet, eller rett og slett at det vanskelig å planlegge hverdagen og ferien. Det kan være at man har eldre familiemedlemmer på omsorgssenteret som man ikke får besøke. Når det sagt, så vil jeg si at Tana-samfunnet har håndtert koronasituasjonen veldig godt så langt. Folk har i det hele tatt situasjonen med fatning og med pågangsmot. Tusen takk til lærere, til helsepersonell og til alle dere andre som har tatt i et ekstra tak på jobben. Eller til dere som har stilt opp for andre, handlet for naboen eller tatt en telefon til noen som blir litt ekstra alene når det meste stengt. De siste ukene har vist frem så mye av det som bra og helt fabelaktig med Tana. Engasjement, dugnadsvilje og evne til å finne løsninger, som det her 17. mai-arrangementet et godt eksempel på. Så har vi også sett hvor viktig det lokale næringslivet for oss. I Tana så flertallet sysselsatt i private bedrifter. Det hardt arbeid å starte opp og drive sin egen bedrift. Enten man heter Bertil Jonsen og fra Søndre Luftjokk, eller man heter Pera Holm og fra Sirma, eller man heter Basema Al-Kurdi og kommet til Tana fra Damaskus. Dere og alle andre som har skapt nye arbeidsplasser fortjener vår respekt og hyllest. Det veldig gledelig å se hvor mange som har lykkes som gründere i vår kommune. Og for alle som bor i Tana det viktig at næringslivet vårt kommer seg gjennom de prøvelsene som 2020 så langt har bydd på. Korona, beitekrisa i reindrifta og Tine sin gjennomgang av meieristrukturen. Og det forresten stor sannsynlighet for at det blir vårflom også. Som kommune og som innbyggere og som kunder må vi bidra med det vi kan for at dette skal gå bra. Vi skal ikke ta lett på problemene, men vi skal heller ikke ta sorgene på forskudd. Jeg har i alle fall en grunnleggende tro på våre bedrifter, den kraften som finnes i Tana-samfunnet, og de mulighetene vi har for å skape flere arbeidsplasser og få nye innbyggere. Vi et godt stykke ute i mai, og fortsatt skiføret veldig godt. Og selv for Tana-væringer som har vært ute en vinterdag før, har vinteren vært lang nå. Ikke minst for de flinke folkene som brøyter veiene våre. Uansett hva snødybden nå, jeg glad for at vi i en tid der vi må være veldig mye hjemme, har fin natur og mye plass å bevege oss på. Og ikke ett vondt ord om storbylivet. Men i disse koronatider det fint å være et sted der man har god plass, og der man kan være ute uten å få kjeft for at man for nært andre folk. Og det flere som har sagt til meg at en av koronatidens lysere sider at man har mer tid til å være på fjellet. En typisk ting med Tana, at når folk har fri, da drar man på skutertur, på
på jakt, på fiske, på ski i Tana, eller til topps i Tana. Så skal jeg være litt forsiktig i dag med å dra opp den store diskusjonen om hva som er typisk norsk. Men en av de tingene som virkelig samler oss her i landet, det er når skilandslaget eller håndballjentene er med i VM. Fotball også selvfølgelig, men det skjer ikke like ofte. Polekspedisjonene til Fridtjof Nansen og Roald Amundsen, det var i sin tid veldig viktig for å skape nasjonal stolthet og identitet. Når vi skal fortelle resten av verden om Norge i dag, så viser vi frem bilder av fjell, av vidda, av fjorden eller av havet. Både telemarkinger og samer mener at man var de første til å gå på ski. Og uansett om man ser på seg selv som samisk, som norsk, som kven, så har identiteten vår og livet vårt helt frem til våre dager vært preget av hardt fysisk arbeid. I den siste Tana-årboka, der forteller Johannes Utsi om sin første skoledag, da han var 7 år og gikk 40 kilometer til skolen i Øster-Tana. Nå for tida så har de fleste av oss et langt mer stillesittende dagligliv der vi er. På kontoret, på maskiner eller i bilen. Og jeg tror vi skal være veldig glad for at vi slipper blodslite fra gamle dager. Men pandemien har samtidig minnet oss på hvor viktig det er med god folkehelse og fysisk aktivitet. Så er jogging og vektløfting selvfølgelig ingen vaksine mot smittsomme sykdommer eller alt som er vondt. Men vi vet at fysisk aktivitet hver dag, det er en god investering i helsa og flere gode år å leve. Og dem som har greie på sånt, sier at fysisk aktivitet, det er også viktig for den psykiske helsa. Og særlig viktig er det at barn og ungdom kommer seg ut i sneen, opp i trærne, eller i det minste ut av døra. Hvorfor skal man så snakke om det her på 17. mai? Og til og med akkurat det året der vi feirer med bilkaravane og på nett, i stedet for å gå de vanlige kilometrene vi ellers gjør på 17. mai. Det er fordi at helsa er viktig for alle. Og da grunnloven ble vedtatt i Norge i 1814, så var forventet levealder 40 år. Det var stor fattigdom i landet, det var enorme forskjeller mellom fattig og rik, og det var mange smittsomme sykdommer som florerte ute i landet. Og derfor har helse og levekår vært viktige tema helt siden vi fikk vårt første storting. Og grunnloven slår fast at enhver har rett til et miljø som sikrer helsen. Og arbeidet for å bedre helsa til folk, bygge ut helsetjenester og det å ta i bruk vaksiner og nye medisinske muligheter, det har vært en viktig del av demokratiutviklingen i Norge og det å bygge det moderne velferdssamfunnet. Vi som lever i dag, vi kan forvente å leve til vi er over 80 år. Og faktisk 85 år hvis man er dame. Det er fantastisk. Men stillesitting og kosthold, det er blant de største truslene mot et langt liv med gode år her hos oss. Vi har alle et ansvar for vår egen helse. Og det er dessverre ingen andre enn meg selv som kan få meg ut på en kveldstur langs veien, i stedet for å se på Netflix. Og det hender dessverre litt for ofte at det er Netflix som vinner. Det er også vi foreldrene som er de viktigste personene for at ungene våre får nok fysisk aktivitet, og får oppleve gleden og den mestringen som følger med det. Så vet alle med barn at det kan være en ensom kamp og ganske hardt arbeid å smelle igjen iPaden og foreslå en tur ut i stedet. Og jeg har ingen trylleformel å komme med der. Men det her tenker jeg at vi må snakke mer om. Hvordan vi sammen og hver for oss kan få rørt litt mer på skrotten. Og så får vi bare heie på hverandre. Og ikke minst på alle dem som stiller opp for at unge og eldre i Tana får vært i aktivitet. Det er deg, Raimond Hildonen, og alle de andre ansatte i skolen som sørger for at ungene kommer seg ut i friminuttene.
Det er barnehagene og skolene som er ute og bruker naturen for å lære språk, matematikk og naturfag. Det er Frisklivssentralen og Frivillighetssentralen som tilbyr styrketrening og vafler for de eldre på bygdekaféene som de arrangerer. Og det er alle som kjører skiløyper hele vinteren og ja, ganske store deler av våren også. Og ikke minst alle dere som jobber frivillig i idrettslagene. For idretten legger ned et uhorvelig antall arbeidstimer på dugnad hvert år. For fellesskapet og for oppveksten til barna våre. Tana ville vært en mye dårligere kommune å bo i uten idrettslagene. I alle fall er idrettsaktivitetene noe av det vi merker aller best er borte under koronaen. Helt borte er de selvfølgelig ikke. Sirma IL sin løpskarusell på nett på tirsdager, og årets 17. mai-feiring som Tana Ballklubb har ansvaret for, viser at idretten finner nye måter å gjøre ting på. Men vi gleder oss likevel til vi igjen kan møtes på trening, på kamper, konkurranser og til og med på dugnad. I et leserinnlegg fra 1996 så hevda en innsender at internett er en flopp. Det vil si en motegreie som kommer til å dø ut om et par år. Sånn gikk det som kjent ikke, og akkurat nå lever internett i aller, aller beste velgående. Vi bruker nettet mer enn noensinne til å følge med på nyheter, til å holde kontakt med venner og familie, til undervisning, til møter, selvfølgelig i tillegg til gaming og serier. Det er i det hele tatt vanskelig å forestille seg hvordan verden var før man fikk internett og mobiltelefoner. Og jeg mener at det er på tide å bruke nettet enda mer for å gi folk like muligheter uansett hvor man bor i landet. Ikke minst når det gjelder utdanning. For det her handler i aller høyeste grad om vårt demokrati. Det er lite som påvirker dine muligheter i livet, eller din mulighet til å påvirke samfunnet, som det å kunne lese, skrive, regne og få en skolegang som gjør at du kan holde på med akkurat det du liker å gjøre. Men utdanningsmulighetene, de er fortsatt skjevt fordelt. Hvis du for eksempel er voksen og etablert med jobb og familie i Tana, da har du ikke samme mulighet til å ta utdanning eller videreutdanning som du har hvis du bor et sted som har en høyskole eller en annen utdanningsinstitusjon. Og det er feil at det skal være sånn i våre dager. Teknologien er på plass, og jeg mener at vi i 2020 må kunne kreve at man skal kunne sitte hjemme i stua si, i Torhopp eller i Horma, og ta lærerutdanning. Og kommunen stiller gjerne med praksisplasser. Heller ikke retten til videregående opplæring er lik for alle. Det er vanskeligere å være 15 år og måtte flytte på hybel for å begynne på tipp eller restaurant- og matfag, enn det er å bo hjemme hos mamma og pappa med full catering, klesvask og transporttjenester. Ikke minst er det dyrere for familien å være borteboer. Det er sånn at geografien vår her i Finnmark, den får vi ikke gjort noe med. Men man kan legge til rette for at flere elever kan få bo hjemme lenger. Og LOSA ved Tana videregående er et sånt tilbud. LOSA står for lokal opplæring i samarbeid med arbeidslivet. Og der kombinerer man nettundervisning, litt oppmøte på Tana videregående og arbeidspraksis her hjemme. Og av og til drar man også på samlinger på hovedskolen i Honningsvåg. I vinter så fikk Troms og Finnmark fylkeskommune brev fra Utdanningsdirektoratet om at LOSA var ulovlig på grunn av fjernundervisninga. Så stengte skolene, og alle begynte med fjernundervisning. Jeg håper at koronakrisa får Utdanningsdirektoratet til å tenke seg om en gang til. Ikke bare gi LOSA flere elever en reell mulighet til å gjennomføre videregående opplæring, men det har også vist seg å være veldig viktig for samfunnet at skolene vet hvordan man driver undervisning når eleven og læreren ikke sitter i samme rom eller i samme klasserom.
Det er veldig mye som er likt i landet vårt, men det er også mange forskjeller fra fylke til fylke. Og vi vet også at elevene lærer på ulike måter. Og derfor må nettundervisning og digitale læremidler være en selvsagt del av skolehverdagen. Det betyr ikke at vi skal slutte å omgås, eller at vi skal erstatte menneskelig aktivitet, eller at vi skal slutte å røre oss på oss for den saks skyld. Det vil bestandig være viktig. PS. Vær grei med hverandre på Facebook. 17. mai og resten av 2020 vil være preget av korona. Vi må være forberedt på at vi må leve lenge med smittefare og restriksjoner. Vi må være forberedt på at folk blir smittet og syk, også her hos oss. Ingen kan si noe sikkert om hvordan de neste månedene blir. Men før eller siden så vil det være over. Og da vil mange ting kanskje ikke være som før. Men hvis vi fortsetter å bry oss om hverandre, engasjere oss i det som skjer rundt oss, snakke ordentlig med hverandre, også om de tingene der vi blir frustrert, rasende, eller der vi bare er grunnleggende uenige. Hvis vi greier de her tingene, så er jeg sikker på at vi kommer ut på den andre siden med det som er aller, aller viktigst. Et sterkt fellesskap og et godt liv i Tana. Kjære barn og kjære ungdommer. Dere er det fineste og viktigste vi har i Tana. Og jeg håper dere får noen fine uker på skolen før sommerferien. At alle har noen å være i lag med, og at dere etter hvert kommer i gang med fritidsaktivitetene deres. Det er veldig viktig for kommunen vår at dere trives og har det bra. Og det er synd at dere ikke får feire 17. mai på skolene deres i år. Men uansett hvordan dere feirer, så har barn og voksne i dag rett til å spise så mye pølser, is og brus som man bare greier å få i seg. Det står kanskje ikke i grunnloven, men det er lov likevel. Ha en veldig fin dag.